Jeg vil takke representanten Arild Grande for anledningen til å diskutere en av de sakene jeg mener er det viktigste vi står sammen om i vår tid, nemlig å sørge for at mennesker som kommer hit til landet blir en integrert del og en ressurs for de lokalsamfunnene de skal bo i. Jeg er også helt enig med representanten Grande at det mangfoldet av frivillige lag og foreninger vi har rundt om i hele Norge, er nøkkelen til å få det jeg vil kalle for, og som statsministeren vår sier i sin nyttårstale, kalt nettopp for hverdagsintegrering, at det er frivillige lag som er nøkkelen for å få til det. Det er inkludering av nye mennesker som skjer utenfor de offentlige kontorene og utenfor arbeidstiden, som er helt avgjørende for at vi mennesker opplever oss som en del av et fellesskap. Derfor så har også hverdagsintegrering og frivillighet fått et eget kapittel i den integreringsmeldingen som regjeringen legger frem 11. mai, og som mange av de spørsmålene som interpellanten tar opp i dag, er noe som regjeringen vil komme tilbake til i fremleggelsen av integreringsmeldingen. Men at frivillighet er en stor del av den meldingen, det er helt klart, og det er også det som vi har jobbet med den siste tiden. Hele regjeringen er opptatt av hverdagsintegrering, og derfor så er også mange av statsrådene ute og besøker frivillighet rundt omkring i landet, ikke minst på jakt etter gode hverdagsintegreringseksempel. Og for at vi skal lykkes, så er det også nettopp en felles innsats fra regjeringen som skal til. Og derfor har jeg lyst til å trekke frem bare noen få eksempler på noen av de besøkene som vi har gjort. Jeg kan jo ikke legge frem hele liste her, men blant annet så har statsministeren besøkt Unge møter eldre i Stovner bydel her i Oslo i januar. Når jeg selv var i Bergen, så besøkte jeg Møllenpris frivillighetssentral i februar, hvor jeg ble orientert om det gode integreringsarbeidet. Kommunal- og moderniseringsministeren har tett dialog med KS om hverdagsintegrering. Integreringsministeren besøkte senest i går. Når hun var i Harstad, så besøkte hun leksehjelpprosjektet hos Røde Kors. Og i morgen så skal jeg selv til Furuset, og et besøk som jeg gleder meg veldig lenge til, nemlig å besøke Sayadan, som ble årets ildsjel i turnhallen på Furuset, og ser det fantastiske arbeidet Sayadan gjør ikke bare for idretten, men også for integrering. Jeg kunne ha fortsatt med lista, for den lista er veldig lang. Og jeg opplever jo, når vi er ute og besøker frivilligheten, så ser vi de mange fantastiske initiativene som er. Og når vi har møter på kulturfeltet og frivillighetsfeltet, så er hverdagsintegrering det er et tema nesten utelukkende på alle møter, på konferanser. Og det er veldig gledelig å se den bevisstheten og det engasjementet som er ute i det norske folk også, knyttet til hvordan man kan bidra med hverdagsintegrering. Og her er regjeringen veldig opptatt av at vi skal lære av de gode eksemplene. Og noe av det som gir meg mest som kulturminister, er å treffe mennesker som driver frivillige arbeid. Det være seg innen kunst, idrett, kultur eller humanitær aktivitet, og se hvordan mennesker gir av seg selv for å glede andre, og se hvilken glede det også gir en selv, er en berikelse. Og det er nettopp dette fellesskapet jeg mener er og blir nøkkelen til god integrering og til å inkludere innvandrere i de norske lokalsamfunnene. Og de aller fleste som har flyttet på seg i løpet av livet, vet hvordan det er å være ny på et nytt sted, ikke kjenne naboene, ikke vet hvor butikken er, ikke vet hvordan man kommer i kontakt med sivilsamfunnet, og det å føle seg hjem. Og det er nettopp her frivillig sektor lenge
har tatt et ansvar for inkludering og integrering. Og det var også veldig godt å se når jeg gikk på som kulturminister, og det første møtet med idretten, og når idretten forteller om det fondet de har opprettet for asyl og flyktninger, hvordan man reiser rundt på asylmottak, blant annet for å arrangere fotballkamp, sånn at de som sitter på asylmottak skal ha noe å fylle hverdagen med, hvordan det å ta med seg fotballer og leggskinn gjør at man kan arrangere en aktivitet som gir mening og glede, og som gjør at man kan oppleve innhold i hverdagen sin. Og frivillig sektor har jo lenge tatt et ansvar for dette, og det imponerer meg. De har ikke sittet og ventet på at staten eller kommunen skal komme og fortelle dem at nå må dere gjøre det, nå må dere ta initiativ til det. Nei, det er nettopp det som er så fantastisk med den norske frivilligheten. At initiativet kommer ned fra grasrota, fra enkeltpersonene, som i sitt lokalmiljø ser at her kan vi bidra. Her kan vi gå inn og hjelpe. Og det er det som kjennetegner frivilligheten, at de ikke skal styres fra staten eller kommunen, men det er nettopp det samspillet og det bidraget de selv kommer med, som kjennetegner det gode arbeidet. Og derfor er det også viktig å ta vare på folks vilje til å bidra på den måten som fungerer best. Regjeringen vil legge til rette for at kommunene i større grad bruker frivillige organisasjoners kompetanse og ressurser i møte med nyankomne innvandrere. Samarbeidet med å bygge på frivillighetens allerede eksisterende aktiviteter, som for eksempel norsktrening, flyktningeguide, mentorordninger, fritidsaktiviteter for barn og voksne, leksehjelp og informasjon om det norske samfunnet. Og samarbeid med personer som selv har innvandrerbakgrunn er helt klart en styrke i det arbeidet her. Frivillighetssentralene er en møteplass og samlingsarena for frivillighet som vi kan satse på i den sammenheng her. I går så var jeg i Helsinki på Nordisk ministerrådsmøte. Der var nettopp frivillighetens mulighet til å bidra i hverdagsintegreringen en av de sakene som vi diskuterte mest. Der hadde vi med oss norske representanter som orienterte de andre nordiske kulturministrene om hvordan den norske frivilligheten også bidrar, hvordan samarbeidet med kommunene er. Og det vi løftet fram fra norsk side, som den viktigste ressursen i dette arbeidet, er nettopp de innvandrerne som har kommet til Norge og som er integrert, og som er en del av det norske fellesskapet, hvordan de kan bidra. Og i mye større grad må vi løfte fram dem, for de har opplevd det her selv. Det er en styrke, og det er også lettere å nå frem til andre. Og vi hadde en veldig god diskusjon i går i ministerrådsmøtet, og når Norge skal ha formannskapet for Nordisk ministerråd i 2017, så vil vi fra Kulturdepartementets side sette i gang et arbeid for å løfte det på dagsordenen og styrke det nordiske samarbeidet med vekt på deling og utveksling av kunnskap, ideer og erfaring mellom de nordiske landene om hvordan både kulturlivet og frivilligheten, hvordan vi kan legge til rette for at de bedre kan være med og styrke videre vårt arbeid. Fellesskap basert på religion eller kulturell bakgrunn kan også være et viktig ankerfeste i en ny tilværelse, og mange innvandrere har et frivillig engasjement i slike sammenhenger. Som tros- og livssynsminister så er jeg opptatt av at tros- og livssynssamfunnene også kan ha en viktig funksjon når det gjelder å gi mennesker en opplevelse av tilhørighet. Ikke bare i trossamfunnene, men også i samfunnet generelt. Og derfor så vil regjeringen også gi økonomisk støtte til de sentrale aktørene i tros- og livssynsdialogen, som Samarbeidsrådet for tros- og livssyn. Norges kristne råd og Islamsk råd Norge har ved regjeringen, ved Kulturdepartementet og Kunnskapsdepartementet begynt å arbeide med å utrede behovet for muligheten for en eventuelt norsk utdanning for religiøse ledere, som vi vet er viktig. Regjeringen er opptatt av at engasjementet vokser best nedenfra og opp, og derfor så har vi gjennom frivillighetserklæringen anerkjent den samfunnsoppgaven som frivilligheten har, at de skal få lov selv også til å utvikle det arbeidet som de mener er mest nyttig. Jeg ser frem til en videre diskusjon i Stortinget om den viktige rollen
som sivilsamfunnet og frivillig sektor kan spille i integreringsarbeidet, ikke minst i behandlingen av integreringsmeldingen, hvor regjeringen kommer til å presentere sine forslag for hvordan vi best mulig skal møte utfordringene på dette feltet.